Jeg representerer fengselsprestene, og jeg veldig glad for å bli invitert her I dag. Veldig hyggelig. Jeg synes at det skjer en del ja, da, I Norge, og spesielt ute I fengslene. Det var bare en sånn til deg, Inger, hvor du ble av. Men, skal vi se, hvem det jeg snakker om? Jeg skal vi se nå. Der. Jeg snakker om 400 innsatte I norske fengsler. Og hvem det som soner I norske fengsler? Og jeg har lagd en 10 på topp-liste fra forrige uke. Det disse vi 30 fengselsprestene I Norge vi betjener. I 27 av landets 49 anstalter. Og alle vi prestene ordinerte prester I den norske kirke. Og vi ansatt av bispedømmene. Så lønna vår kommer fra norske kirke, og vi kaller spesialprester på lønnsslippen. Fengselsprestene en samarbeidende, eller en importert tjeneste I kriminalomsorgen. Og det akkurat på lik måte med som bibliotek, eller helse, eller skolen. Men I praksis så det noen få religioner eller livssyn som etterspørres I fengslene. Og som dere ser på den foilen, der nordmenn det selvfølgelig flest av, men det polakkene som vi har flest av, blant utlendinger I norske fengsler. Og de ønsker jo gjerne kontakt med den katolske kirke, og prester som snakker deres eget språk. Og de samarbeider vi veldig mye med. De kommer når vi tar kontakt, og de har til og med ansatt en egen fengselsprest I Østlandsområdet. Hvis vi ser litt lengre ned, så ser vi Romania kommer forholdsvis høyt opp. Mange av de ortodokse. Og de ønskes også innimellom. De kommer også på tilkalling til oss, men vi ser at de har veldig stort arbeidspress. Så det vanskelig å komme fra. Enda litt lengre ned så det altså de landene som vi tenker på, som vi forbinder med muslimske. Albania, Somalia, Irak, Afghanistan. Nigeria for øvrig veldig ofte kristne. De fleste kristne av de som vi har inne. Men de ulike muslimske samfunnene, de dekker nok de to og tre største fengslene med en imam. Og det har vært veldig vanskelig å få tak I. Og det vanskelig å få til en stabil ordning. Men vi opplever at livssynsbetjening viktigere enn noen gang. Og der det tilsatt en 100% fengselsprest, der fungerer samarbeidet helt klart best. Vi ivrer jo for å få inn flest mulig, fordi at de gode samtalene og møtene bidrar til et bedre fangemiljø. Det freds innsatte som opplever å bli sett, og den dynamiske sikkerheten blir ivaretatt. Dette det skrivet, slutt å si rundskrivet, som vi forholder oss til. Det også den innsattes behov som skal bli ivaretatt. Og de fleste fengsler har delegert denne jobben til fengselsprestene. Fengselsleder ansvarlig, men prestene har kontaktnettet og kunnskapen og sørger for å skape et rom for alle. Så prestene bistår fengslene, og dette har en lang tradisjon. Men det noen utfordringer. Det ikke bestandig lett å få inn alle. Det handler om sikkerhetsklareringer. Eller så det noen som har problemer kanskje med å se at de må ha en spesiell respekt for å møte mennesker I krise. Den kanskje for dårlig noen ganger med tanke på å komme inn hos oss hvor alle egentlig I en livskrise. Eller at agendaen for å komme inn I fengselet en mix av forkynnelse og hygge som oppleves som ikke oppleves som frivillig for de innsatte.
dette noen utfordringer som vi har. Framtiden. Å se for seg framtiden på tro- og livssynsfeltet i norske fengsler, det jo spennende. Men opplevelsen av at fengslene ønsker at presten til stede i dagliglivet på anstaltene, den kommer veldig ofte fram. Prestenes kompetanse på religion og kunne snakke om tro kjærkomment. Men kravet til kvalitet på livssynstjenestene, de øker. De trenger kompetente fagpersoner fra alle de ulike retningene. Og jeg tror at det nok viktig å se at erfaringene som finnes i fengselsprestkollegiet må verdsettes, og det må videreutvikles. Tilstedeværelse, deltagelse og god kommunikasjon med kriminalomsorgen, fengselsprestene og representanter i de ulike tro- og livssynene vil skape bedre vilkår for innsatte i norske fengsler. Ja, takk, sier dere. Takk skal du ha. Da har vi Liv Ingrid Svela. Takk for invitasjonen til å komme til Oslo. Takk for at dere arrangerer, og takk for at dere går foran. For på landsgjennomsnittet, som du viste, så det ikke helt make i vest. Det har i hvert fall ikke vært det til nå. Og vi ligger litt etter, for å si det ganske fint. Jeg sykehusprest på Haugaland Universitetssykehus. Det har jeg vært i 27 år, så det lang tid. Det tenkte jeg på når jeg tenkte hvordan det om 20 år videre. Apropos den utviklingen som har skjedd. Haugaland Universitetssykehus har et budsjett på 11,5 milliarder. Det ikke småpenger, og av det så har vi litt grann, om ikke så ubetydelig. Det ca. halvparten av Oslo Universitetssykehus. Vi fem faste stillinger som sykehusprester. Nå det sånn at sykehusprester de trives godt i jobben sin, selv om det mye trist, sånn at det lite utskiftning, og det har vi ikke hatt på mange år. Så vi måtte finne en annen måte å få inn andre tro og livssyn. Det nok først de siste fem årene at sykehuset har hatt noe som helst fokus på minoriteter. Tolketjenesten har lagt ned det som ganske sånn essensielt for dette. Vi har ingen seksjon for likeverdig helsetjeneste, så vi glad for Oslo Universitetssykehus gjør en god jobb i forhold til det. Vi har gjort det sånn i prestetjenesten hos oss, at vi organisert i fag- og utviklingsavdelingen, som en av disse stabsavdelingene som går over hele sykehuset, både i psykiatri og somatikk. Og etter det, og for så vidt litt før, så har vi stått på for å på en måte integrere dette feltet som vi jobber innenfor, som har med det menneskelige i det store og hele. Ikke bare åndelig som en definerer som litt snevert åndelig omsorg, men det menneskelige. Altså, hvordan snakker vi med hverandre? Hvordan kan vi trene på klinisk kommunikasjon, ikke bare prestene, men alle som jobber på sykehuset? Så vi har hatt et stort program der vi har snakket om klinisk etikk og om klinisk kommunikasjon, og et av disse prosjektene har også vært likeverdig helsetjeneste. Da fikk vi ansatt i en 50% stilling, en kulturveileder, og vi utlyste en sånn stilling, og utlyste spesielt etter noen som kommer fra et annet land og har et annet livssyn. Og hun jobber hos oss nå, har jobbet snart i 2 år. Vi som prestetjeneste opplever at det en berikelse for oss. Det en berikelse, hun trives, hun synes det spennende å være med. Og hun i utgangspunktet sykepleier og kjenner sykehuset godt, sånn at
det har vært lett å inkludere. Vi er fem stillinger, seks personer, og vi jobber mye med kollegafellesskapet som det utviklende fellesskap i forhold til å trene oss og til å øve oss, til å fortelle hva det gjør med oss, og inn i det integrerer vi også hun som er buddhist og som har annen type tro. Det utvikler, og det går veldig fint, hvis en respekterer hverandre, og til og med trener oss på å sette pris på ulikheter. For det går nemlig veldig godt da. Prestene på Haukeland har ca. 2000 kontakter og oppdrag, pasienter og pårørende. Ca. 300 personalkontakter og 150-200 undervisningstimer. Det har latt nok så jevnt i det siste året. Vi har noen stillerom, og vi har et rom som er spesielt innredet for muslimsk bønn. Det fant vi ut, for vi hadde et stillerom, og da ble det for tøft for pasienter og pårørende, og det går godt an å forstå, at det kom en muslim inn og ventet seg andre veien mot Mekka samtidig i et lite rom. Så det gjorde vi bare fordi at det er så mange ansatte på sykehuset. Det er ikke så mye pasienter og pårørende som går der, men ansatte bruker det rommet. Vi har to samlinger i året med kontaktpersoner fra STL. Der har vi en god kontakt. Det er jo på frivillig basis de er hos oss, og vi har ingen godkjenning av samtalepartnere. Det kunne vi veldig gjerne hatt, samtidig som vi strever nok med å få inn at det er et behov. Jeg tror det er et behov. Vi strever av og til med å få det til å skjønne at det er behov for prester også. For mange sier det, har vi ikke tenkt på at de skal snakke med en prest, men når en først har gjort det, så er det en tjeneste som fungerer. Og det er det som gjør at vi er ansatte i sykehusene. Sånn at jeg tror at det å knytte til seg noen fra de andre trosamfunnene i sykehuset vil gjøre at den kan integreres på en litt annen måte. Jeg tror at fremtiden er at vi kombinerer litt stillinger, sånn som vi har begynt å kombinere, med at det er noen som driver med trening på leger som skal snakke med pasienter, eller det er noen og samtidig er prester eller andre rådgivere, eller Anita som jobber hos oss, hun jobber veldig med kvalitet i tolketjenesten samtidig. Det er en måte å integrere i det andre livet på sykehuset, samtidig som jeg kan ha en funksjon som åndelig eksistensiell spesialist, var det det du kalte det? Ja. Vi ønsker at vi kunne fått utdannet noen flere samtalepartnere. Selv om det er en utvikling, så tror jeg det er en lang stund at det er vi sykehusprester i tradisjonell forstand som blir på en måte ledende, både fordi at vi er størst og fordi at vi har tradisjon på det. Men jeg tenker ikke at dette skal være en konkurranse, men mer vår oppgave å integrere at vi er flere. Det er lenge til noen overtar, så det trenger vi ikke være så veldig engstelige for. Om 20 år håper jeg at vi fortsatt er ansatte av sykehuset, og at vi er en del av helsetjenesten. På den måten så tar vi ansvar også for sykehusledelse på en måte, eller inn i organisasjonen på en måte som vi som teologer og fagpersoner kan være. Og det er ikke bare de utsatte som trenger, eller de kriserammer som trenger prestetjenesten, men sykehusene trenger den humanistiske innflytelsen i selve organisasjonen. Pasientens behov må være det som er styrende, ikke våre behov som ulike religioner eller trosamfunn, men det er pasientens behov i forhold til hva er det de. Det vi må gjøre for å bli værende på sykehus, eller for å bli, det er at vi må gjøre en god jobb der. Det må være noe som noen synes er nyttig. Og da må vi holde oppe kompetansen vår, og vi må invitere de andre til å bli en del av den samme kompetansen. Vi må dele på det.
Det var veldig greit med de der minuttene. Til Oslo og Jan Gaute Sirevåg. Ordet ditt. Vi fortsetter med omtrent samme sørvestlandske stammespråket. Takk for invitasjonen. Takk for denne fantastiske anledningen til å være sammen og til å utvikle noe sammen. Utfordringen i Helse-Norge er at vi har pasienter. Det er ikke oss i sentrum, uansett hvem vi er, eller hva vi drøfter. Uansett om det kunne være veldig, veldig spennende. De friske har mange ønsker, de syke har bare ett. Og det er kompassnåla som vi styrer etter. Og i mitt foretak, Oslo Universitetssykehus, så kommer det veldig tydelig til uttrykk. Foretaket skal til enhver tid ta utgangspunkt i pasienten og pasientens behov, og drives på et bestemt verdigrunnlag. Noen kjerneverdier. Kvalitet, trygghet, respekt. Og et sett til, det skal være en kultur som er åpen, lærende og helhetstenkende. Dette ligger til grunn for all virksomhet på OUS er mye forpliktet på. Og det matcher helseministerens mantra, pasientens helsevesen. Det betyr ikke at utfordringer som de livssynspolitiske er uvesentlige, men de avveies etter etterspørsel og behov hos pasientene. Som gammel feltprest, Alf-Petter, så er jeg innforstått med at veldig mye av det som skjer i vårt forsvar i dette langstrakte land, er forberedelse og øvelse. Ikke så veldig mye ved fronten, heldigvis. Jeg er ved fronten hver enda dag i mitt sykehus. I en institusjon der helikopteret lander i snitt 6 ganger per dag, med et akuttsykehus fra Lesja til Lindesnes. Det er 100 akuttpersoner i akuttmottak per dag. Det er 1000 anestesier per uke. Det er 15.000 akuttinngrep i løpet av et år. Det er 35.000 elektive inngrep. Vi har 78 intensivsenger. Det er rikelig anledning til å registrere hvordan dramatiske livsendringer, hva det emergency du kalte det, aktiverer og aktualiserer djupe åndelige, religiøse og eksistensielle behov. Da kommer det. Man har en stor føde- og barneavdeling. Det meste går veldig bra, men har 70-80 dødfødsler i året. Undertegnet hadde vakt for noen helger siden. Jeg hadde 3 slike i løpet av helgen. Dumpa. Som får tvillingen. Den ene greier seg. Den andre dør. Ved å møte foreldre i spagaten imellom den høyeste lykke og den djupeste tragedie. Da at det er noen som kan være det, lytte, respondere i det mest smertelige og umulige. Eller til en omstakvann med nyoppdaget kanser. Da er det ikke bare snakk om å behandle kanseren, men det er snakk om livet og muligheten til å følge opp småjentene som er så betydelig redusert. Og da er du midt inne i en virkelighet der trygghet, respekt og helhetstenkende kultur er avgjørende. Og da er vi disse fine ordene som Hans skisserte for oss. Det var spennende det du sa om en til en. For enten vi er så eller så, så betyr det mer menneskelige, lyttende. Det blir helt avgjørende. Inni denne kliniske virkeligheten framstår prestetjenesten, framstår chaplaincy, som en verdibasert tjeneste som matcher dette helhetlige perspektivet. Kvalitet, trygghet og respekt. Institusjonene er ikke sekulære. De er basert på det norske samfunns humanistiske og kristne tradisjon. Det er endog nedfelt
i grunnloven. De første sykehuspresten, den første han ble ansatt på Ullevål i 1919. Snart 100 år siden. Og tilknytning mellom kristen tradisjon og pleie og omsorg for syke er betydelig eldre enn det, og en viktig del av vår kulturelle arv. Og det er grunn til å understreke at sykehusprofesjonen, den er utviklet i den kliniske virkeligheten, i institusjonen, ikke i kirka. Sykehuspresten er ikke kirkens forlengede arm inn i sykehuset. Men ansatt, ja, av sykehuset, som helsepersonell, for å bidra til institusjonens helhetstenkning og pasienter og pårørendes behov, når livet blir for det mest krevende. De siste årene så har vi gjort gode erfaringer med å benytte samtalepartnere fra ulike tros- og livssynssamfunn som et supplement til den ordinære prestetjenesten, for å sikre et tilbud som i stadig større grad er mangfoldig. Og vi har mye å hente fortsatt på det. Oslo Universitetssykehus, i samarbeid med STL, i samarbeid med Universitetet i Oslo, så har vi kurset samtalepartnere som nå blir brukt på vårt sykehus og ved ulike helseforetak i Oslo-regionen. Utfordringen så langt er at det har vært liten etterspørsel fra pasienter, og tross av at vi har gjort et betydelig arbeid når det gjelder markedsfører. Der er det fortsatt mye å hente. Prestetjenesten Oslo Universitetssykehus, bortimot 10 hele årsverk, gjennomfører på årsbasis mellom 5 og 6.000 samtaler med pasienter og pårørende, pluss en god del undervisning, veiledning, gudstjeneste, seremonier, særlig i forbindelse med fødsel og død. I tillegg så er vi på 24-7 i to vaktlag, Rikshospitalet, pluss noen til, Ullevål. Og det er utenom vanlig arbeidstid, i snitt 26 timer og 14 timer. Alle sykehusprestene på OUS er ordinert til den norske kirke. Men det er viktig å si at disse stillingene er i prinsippet åpne også for søkere med bakgrunn i andre tros- og livssynssamfunn. Men det er et kvalifikasjonskrav i en spesialisert profesjon. Det skal bli spennende å se hva som skjer i tida fremover. Prestetjenesten er på stigende kurve etterspurt i vårt sykehus, samtidig som vi har mistet en tredjedel av stillingene vi hadde. En tredjedel siden 2010 og fusjonen. Vi må ikke bli færre. Og etterspørselen fra pasienter og pårørende etter samtalepartnere fra ulike tros- og livssynssamfunn vil forhåpentlig ta seg opp og bli et stadig mer verdifullt supplement til den helhetstenkende omsorgen. Men da må ikke den budsjettmessige inndekningen av dette behovet skje på bekostning av prestetjenesten, denne profesjonen, slik Stålsett-utvalget synes å legge opp til. Klinikksjef, takk. Klinikksjef, godeste Øyvind Skråstad skal få siste ord ved denne anledning, og han trenger ikke et minutt. Erfaringene fra akuttklinikken hvor denne tjenesten ved OUS er organisert, er organisatorisk plassert, viser at prestens kompetanse etterspørres av pasienter, pårørende og ansatte. Det viser at deres evne til å være lyttende medmennesker langt overskygger rollen som formidler av trosbudskap. Da er det plass til mange flere i den store bredden. Takk for oss. Hjertelig takk til Jan Gaute Sirevåg og Hege Linnestad. Ordet er ditt. Takk skal dere ha. Jeg skal bare følge opp litt kort da, noe av det som Jan Gaute var innom, fordi vi har da startet opp et prosjekt i 2011 med samtalepartnere i tros- og livssyn. Det var da et samarbeidsprosjekt sammen med Samarbeidsrådet for tros- og livssynssamfunn, og vi trenet og utdannet da gjennom Teologisk fakultet på Universitetet i Oslo ressurspersoner og religiøse ledere fra 12 ulike tros- og livssynssamfunn. Det startet da som sagt 2011, og i 2012 så begynte dette teamet å ha oppdrag og samtaler på sykehuset. Det som vi er veldig glad for er at vi da fra 2015 ikke lenger har det prosjektfinansiert, men vi har lagt det inn i ordinær drift
som finansierer statsseksjon for likeverdig helsetjeneste, som jeg er en del av. Vi har i dag også avtale med om at pasienter og pårørende ved Akershus Universitetssykehus, sykehusene Diakonhjemmet, Lovisenberg og Sunnaas, samt sykehjemsetaten i Oslo kommune, kan bruke våre samtalepartnere. I tillegg så har vi også en avtale med Oslo politiet om at teamet skal være beredskap ved større hendelser eller kriser. Det er jo mange som har vært innom det med åndelig og eksistensielle behov og veiledning, og det er jo noe av det da våre samtalepartnere bidrar til. Noen ganger kan det også være bønnelesning, og i de tilfeller der samtalepartnerne har kompetanse til det, så kan de også gjennomføre religiøse ritualer. Per i dag så er det ca. 20 i teamet, hvorav noen er mer aktive enn andre, og det sier seg selv, det er et frivillig team. Og de spørres da i hvert enkelt tilfelle om de har mulighet til å ta samtale. Noen pasienter de ønsker samtale samme dag, og i noen tilfeller så kan det være at de kan vente en dag eller to. Alle samtalepartnere har i tillegg da signert taushetserklæring på lik linje med annet helsepersonell i sykehuset. Samtalepartnerne er som sagt de frivillige, men de får et lite honorar for å stille opp, og det er i samsvar da med brukerhonoraret som man får som brukerrepresentant i Helse Sør-Øst. Jan Gaute var innom at det var en utfordring, og det er at teamet ikke blir så mye brukt som vi kanskje skulle ønske, men samtidig, hvis vi tar en opptelling totalt sett fra 2012, så har det vært 204 oppdrag. Jeg tenker at 204 det er heller ikke ubetydelig, og det er svært viktig for de som faktisk har benyttet seg til det. Det er, som sagt, vi har bakgrunn fra 12 ulike tros- og livssynssamfunn. Deriblant er det islam, det er ulike kristne trossamfunn, det er buddhisme og livssynshumanisme og flere andre mindre samfunn. Det er sterk etterspørsel, eller størst etterspørsel, etter de muslimske samtalepartnerne og samtalepartnerne fra Human-Etisk Forbund. De kan til sammen snakke, og derimot gjennom også da tilby samtaler til pasienter og pårørende på 13 ulike språk. Alle snakker også godt norsk, og de aller fleste er faktisk norske. Men det har også vært et par tilfeller der vi har benyttet tolk når pasient og samtalepartner ikke snakker felles språk. Tilbudet er organisert nå da, som sagt, i seksjonen for likeverdig helsetjeneste, som da har en vakttelefon. Denne kan helsepersonell ringe til på forespørsel fra pasient. Og deretter så kontakter vi igjen den samtale partneren som vi tenker er best egnet, eller som kan matche språk og religion, selvfølgelig. Vi ser også at det er flest forespørsler fra de psykiatriske avdelinger, og også noe kreftavdelinger. Og det har jo også da sammenheng med liggetid i sykehuset. Den er som kjent blitt kortere og kortere, og det er jo også fort inn, fort ut, mens noen pasientgrupper har lengre varighet, og dermed kan ha mer forutsetning for å kunne ha en samtale. Samtalepartnerne og selve teamet de følges opp av seksjonen for likeverdig helsetjeneste med fagdager, og også med refleksjonskvelder, der de reflekterer over gjennomførte samtaler som de har hatt, eller de trener på situasjoner som de kan komme til å møte i en fremtidig samtale. Tilbudet ble etablert fordi at vi så at det var et stadig økende religiøst mangfold blant våre pasienter og våre pårørende. Sykehuset ønsker å tilby en helhetlig omsorg og likeverdig helsetjeneste til alle pasienter, som vi også har innom, med helhetlig oppfølging. Vi har ikke noe entydig bilde av hvilke behov pasienter eller pårørende søker dekket når de ber om en samtalepartner. For noen handler det om å ha noen å snakke med, på sitt eget språk og med det samme religiøse og kulturelle referanserammene som de har selv. For migrantpasienter med et begrenset nettverk og manglende norskkunnskaper kan det oppleves godt å bli sett og hørt av en som har innsikt i ens kulturelle eller livssynsmessige bakgrunn. For andre er det et uttalt behov for religiøs eller åndelig eksistensiell veiledning. Et sykehusopphold kan sette sine naturlige begrensninger på hvordan pasienten får praktisert sin religion, noe som kan oppleves vanskelig. Pasienten kan derfor ha behov for støtte og veiledning fra en religiøs leder, fra eget trossamfunn, i om hvordan man skal håndtere en slik situasjon. Vi har også erfaringer med henvendelse til døde pasienter som ønsker å få gjennomført religiøse ritualer på dødsleie, eller deres pårørende har behov for støtte i en vanskelig tid. Om 20 år så håper jeg og tror jeg at vi har et godt etablert, mangfoldig tros- og livssynstilbud til pasienter og pårørende.
Vårt ønske at det fristilles midler til å ansatte samtalepartnere i faste stillinger som kan stille opp for pasienter med udekkede behov eller livsstilsrelaterte behov. Takk. Så har vi Olga Tvedt, leder av faglag for sykehjemsprestene i Oslo. Ordet er ditt. Takk for at de gamle er regnet med. Takk for at sykehjemsprestene er regnet med. Men så er det ikke bare gamle i sykehjem. Etter samhandlingsreformen trådte i kraft, så dør halvparten av Norges befolkning i sykehjem. I 2017 fyller Vålerenga sykehjem 100 år. Det er lang historie med prestetjeneste i sykehjem. I 1960 var 30% av alders- og sykehjem i Norge drevet av menigheter eller ideelle diakonale stiftelser. Og menighetene med prestene i spissen var aktive i sykehjem. Så utover på 70-, 80-, 90-tallet bygdes det store sykehjem, stort behov. De ideelle, de diakonale, som Katinka Gullberg eller Kirkens Bymisjon, ansatte egne institusjonsprester da de bygde nye bygd på 70-tallet. Og i 1986 kom det en ordning i Oslo kommune med egne sykehjemsprester som skulle betjene de store nye sykehjemmene som har vokst frem. Det samme skjedde i andre store byer som Trondheim, Bergen og Stavanger. I 86 gav Oslo kommune 3 millioner som dekket den gang 8,75 årsverk og som dekket godt over halvparten av sykehjemmene den gang. Og de ideelle har hatt noen stillinger ved siden. Denne bevilgningen har økt litt for per år og holdt seg frem til 2015, men da ble vi en trua art. Da begynte man å diskutere om dette var urettferdig og at man skulle bort med sykehjemsprestene. Heldigvis skjedde ikke det. Det er fortsatt bevilgning i 2016 litt redusert. Og vi skal sannsynligvis, eller det som er i disse dager, ut på anbud. Ikke fra 1.1.2017, men nå fra 1.7.2017. Det må skje nye ting, men man må finne ut hvordan man gjør det. I Trondheim hadde man 3 sykehjemsprester. Disse ble tatt bort. Der er det 21 sykehjem. Jeg må si at Oslo har per i dag 57 sykehjem. I Trondheim hadde man vel 20 sykehjem. Man tok bort de 3 prestestillingene i 2005. Men senere har kirka fått økte bevilgninger og blant annet tilsatt 15 diakoner som betjener både hjemmeboende og de i sykehjem. Og andre tro og livssyn har også fått økte bevilgninger. Bergen har fortsatt 3 sykehjemsprester som betjener de største av byggene der. Det er 22 kommunale pluss noen ideelle. Stavanger har 1 sykehjemsprest for 17 sykehjem. 50% stilling på Tasta sykehjem, lindrende enhet, og en halv stilling som skal jobbe med å legge til rette for samarbeid med mellom helse og kirke. Undervisning, veiledning, kurs. Asker har 1 prest fordelt på flere sykehjem, og Bodø har en nyopprettet stilling som eldreprest. Og tidligere har det vært flere kombinasjonsstillinger, sykehus-sykehjem, sykehjem-fengsel. De fleste sykehjemspreststillinger er deltidsstillinger som er sett sammen da at man betjener flere institusjoner, opp til mange. Det er brøkstillinger i utgangspunktet, og noen få er hele. Men altså i Oslo så har disse stillingene sett sammen av 2 eller 3 sykehjem, så det har vært opp mot hele stillinger for mange ansatte. Når man begynte å se på en gammel endring som ikke hadde vært evaluert, men som var på tid å evaluere, så tok man en kartlegging av livssynstilhørigheten for sykehjemsbeboerne i Oslo. Og da viser det, som stemmer med andre statistikker her, at 3/4 tilhører den norske kirken. Men det er i endring. Også tidligere har vi hatt beboere fra frikirker og med ikke-religiøst livssyn. Og sykehjemspresten i Oslo har vært pådrivere for kontakt
med andre tros- og livssynssamfunn. Lenge før tilbud om samtalepartnere kom, så har vi kontaktet katolske kirke, ortodoxe kirke, hentet inn imamer, kontaktet Human-Etisk Forbund. Men i 2016 fikk vi heldigvis del i tilbudet om samtalepartnere. Det underskrevet en avtale mellom sykehjemsetaten og seksjon for likeverdig helsetjeneste, noe vi veldig glad for. Den økningen vi ser i sykehjem tilsvarer med statistikkene vi så. Det er muslimer, katolikker, ortodoxe, frikirke, livssynshumanisme. Vår bransjes utfordringer var en av spørsmålene vi fikk. Det er en trend at det er en annen institusjonalisering. Det er man skal bo i eget hjem lengst mulig. Det er bra. Men altså husk, per i dag dør halvparten av Norges befolkning i sykehjem. Noen kommer der helt ved livets slutt. Og det må være en omsorg tilrettelagt for dette. Og det er et stort fokus i sykehjem i dag på palliasjon og på, også på palliative enheter. Men det krävs kompetanse och resurser. Jag tror det vill bli fler omsorgsboliger. Jag tror att den norska kyrkan och andra tros- och livssyn var mer på banan i äldreomsorg än de har varit. Men jag tror också att några av de största sjukhemmen vill bestå i de stora byarna och Oslo är en särställning. Har döende beboare i sjukhem rätt på präst och annan livssynsbetjening på lik linje med andra? Den neste trend er grunnleggende viktig, at de som bor over lengre tid i sykehjem, så har per i dag 80% en demenssykdom, og det tallet er bare stigende. Og derfor er det at det er viktig at den kommunale helsetjenesten har plikt til å legge til rette for å gi bistand til tros- og livssynsutøvelse til de som trenger det. Det må tilrettelegges når folk har kognitiv svikt. Det krever spesialkompetanse i hele personalgruppa i sykehjem, og det krever kvalifisert personell fra prestetjeneste og andre tros- og livssynssamfunn. I dag har vi sykehjemsprester med pastoralklinisk utdanning pluss videreutdanning i eldreomsorg og demensomsorg, og opp til 30 års erfaring fra sykehjem. Skal disse kastes ut mens vi lærer opp noen andre? Eller skal vi holde disse og plusse på med andre kvalifiserte? Vi ønsker velkommen samtalepartnere fra andre tros- og livssynssamfunn, og vi ser at etter hvert vil det være helt naturlig at det også er stillinger for en sykehjemsimam, en som betjener de med ikke-religiøs livssyn, og katolsk ortodoxe kirke med flere må formidle til prestetjeneste i sykehjem. En liten historie hvordan beboere med demens beskriver prestetjeneste. Fortalt av en ansatt som følger tre damer inn til gudstjeneste. Den ene sier, jeg husker ikke hva vi skal, men jeg vet det er hyggelig. En av de peker på presten meg som allerede kommet inn og spør, hvem er hun? En annen prøver å svare, de mangler ord, de leter etter ord. Det er hun. Det er hun. Det er hun som kommer med trøst. Takk for meg. Hjertelig takk. Da har vi Nils Terje Lunde, fagsjef i Feltbeskrivelsen. Takk. Det ville vært en overdrivelse å si at i 1953, da Felteskorpset ble opprettet, så var religiøs mangfold et veldig honnør. Tvert imot så var det da slik i disse første årene etter krigen at målsetningen var å skape enhet, nasjonal konsensus. Og det preget også oppbyggingen av Felteskorpset, etableringen av Feltpresskorpset. Som det het i utredningen om etablering av FBK den gang, vårt forsvar skal være et forsvar i en kristen stat. Og som den første feltposten, en av Alf Petters første forgjengere, sa, kirke og forsvar møtes til felles innsats for vårt land og folk. Det er en del år siden man sa slik. Men altså, denne vektleggingen av enhet,
av enhetlig tenkning, av statskirken som en integrert del av vårt forsvar, den ble lagt til grunn for etableringen av feltpresskorps. Feltprestene ble integrert i forsvaret på en veldig tydelig måte, som vi ser gjennom uniformen, med de vanlige uniformene som alle andre går med. Samtidig så skulle man også være en del av statskirken som et eget prosti i den norske kirke under Oslo biskop, og ved at man skulle følge den norske kirkes orden for hvordan tjenesten skulle gjennomføres. Det var slik at de som tilhørte det som da ble kalt for dissentersamfunn, de kunne da under sin verneplikt gjøre fellestjeneste, men skulle du være fast ansatt, så måtte du da være i statskirken. Og så gjorde man etter hvert noen unntak for nærliggende trossamfunn. Og denne tenkningen, den gjenspeiler seg også i dagens sammensetning av feltpresskorpset. Vi har i dag 55 feltpressstillinger, og 54 av disse er prester fra den norske kirke. Så har vi altså ett unntak som da er det store mangfoldet vårt. Og det er altså en feltprest fra den evangelisk-lutherske frikirken. Så det er virkelig et fantastisk mangfold som vi har her i dag. Disse er de fast ansatte stillingene, og så kommer i tillegg til disse et varierende antall av prester som er vernepliktige. De siste årene har det vært 3-4 i året. I 2008 så tok feltprost Hagesæter initiativ til en grundig utredning av hvordan FPK skulle se ut i framtida, basert på den tros- og livssynsmessige retningen som man så det norske samfunnet var i ferd med å gå inn i. År etterpå kom da utredningen Religiøs mangfold og militær enhet, hvor man finner tanken om et tros- og livssynsinkluderende forsvar og et tros- og livssynsinkluderende feltpresskorps, hvor stillinger prinsipielt skulle være åpne for alle, og man luftet også tanken om utviklingen av tros- og livssynsinkluderende ritualer og seremonier. Dette skapte stor debatt. Mange mente vi hadde tatt alt for mye Møllers tran. Som en fremstående daværende politiker sa, det er vel og bra med religionsfrihet, men i forsvaret får vi klare oss med statskirken. Det ble i etterkant av dette gjennomført en ganske omfattende utredningsarbeid, som blant annet dannet grunnlaget for pilotprosjektet om tros- og livssynsrådgivere i islam og livssynshumanisme. Et prøveprosjekt som nå avsluttes ved utgangen av dette året. Så fikk vi også i 2015 en ny tjenesteordning for feltpresttjenesten, som slo fast at feltpresttjenesten er for alle. Det er altså ikke bare begrenset til prester fra den norske kirke. Men personell fra alle registrerte trossamfunn kan tjenestegjøre på like vilkår som feltprester i forsvaret. Personellet skal inngå i en felles militær organisasjon, ikke oppdelt etter konfesjonell tilhørighet, men i en felles organisasjon. Personellet skal samtidig også være forankret i de trossamfunn og tros- og livssynssamfunn som de tilhører, med sertifisering, med tilsyn, og følge også hvordan tjenesten utføres i disse samfunnene. Dette er viktig for at tjenesten skal ha den integritet og forankring i utenfor forsvaret, som er nødvendig for at tjenesten skal kunne ivareta tros- og livssynsfrihet. FPK har det siste året arbeidet intenst med tilpasning til denne nye tjenesteordningen, som da etablerer et nytt grunnlag for vår feltpresttjeneste. Det innebærer flere ting. For det første, å få tilsatt personell fra, i første omgang, de to signifikante tros- og livssynene utenfor kristendommen. Det vil si islam og livssynshumanisme. Derfor er det nå opprettet to nye stillinger som henholdsvis feltimam, og et nyord som kalles for feltlivssynshumanist. Tilsetningsprosessen på disse to stillingene er pågående, og vi forventer da tilsetting om ikke så alt for lenge. Vi får se, men kanskje om ikke så alt for lenge, så har vi altså da to nye stillingskategorier på linje med
de fem prestene som vi har i dag. Vi har også parallelt med dette arbeidet med symboler. Nå har vi tydelige kristne symboler som dere ser av dette merket som jeg går med her. Hvis dere snur bak på programmet deres, så vil dere se det nye avdelingsmerket til Felleskorpset helt til venstre, helt nederst, som dere vil se er en helt annen utfordring, forming, som altså da skal være da tros- og livssynsinkluderende, som kan bæres av alle, uavhengig av hva slags trostilhørighet du har. I tillegg så har man også et bransjemerke som angir hva slags tjeneste man gjør. Jeg går med et kors. Vi har nå fått etablert og fått godkjent to nye bransjemerker. Et for feltlivssynshumanist, som er altså da det oppstrakte mennesket, eller som jeg kaller det happy man. Og også for feltimam, altså som er halvmåne og stjerne. Altså dette er likeverdig med korset, slik at disse inngår på linje med oss. Dette er et spennende og inspirerende utviklingsarbeid som vi har jobbet med over lengre tid. Vi har også noen spesielle utfordringer i vår tjeneste. Forsvaret er en spredt organisasjon hvor man er spredt på nesten hvert nes. Og skal man få til en balansert og mangfoldig tjeneste, så er det altså ikke bare å tilsette eksempelvis en feltlivshumanist på Andøya flystasjon, bare for å ta et eksempel. Det kan da totalt sett skape en matematisk mangfold, men man får ikke nødvendigvis et reelt mangfold, hverken på Andøya flystasjon eller i Forsvaret som helhet. Så hva slags modell vi skal gå for å skape et slik mangfold, det gjenstår å se, og det er en pågående diskusjon som vi har. Hvordan ser vi for oss fremtiden? Jo, jeg tror vi også i fremtiden vil ha en feltprestetjeneste, eller en tros- og livssynstjeneste, som kanskje er et mer inkluderende begrep å bruke, hvor vi har en balansert sammensatt tros- og livssynstjeneste, som ivaretar tros- og livssynsfriheten i Forsvaret. Gjennom, og det er vårt mantra, og det i mantra kan vi gjerne også selge til andre, gjennom å betjene egne, gjennom å tilrettelegge for andre, og ved å bry seg om alle. Takk for oppmerksomheten.